Du har kanskje hørt om noe som heter for mønstervekte. Og da tenkte jeg skulle vise hva det egentlig er. Min budsjettvariant er muttra fra Biltema. Du kan selvfølgelig sy deg egne. Du kan fylle dem med ris eller sand. Men for å gjøre det enklest mulig for meg, så har jeg valgt å kjøpe vanlig store muttra. Og de er ganske tung, så de ligger stødig på stoffet og på mønstret. Denne heter for M30. Har artikkel nummer 19903 på Biltema. Og jeg tenkte jeg skulle vise hvordan jeg bruker dem. Da skal jeg vise hvordan jeg bruker mønstervekten. Nå har jeg et stoff, og jeg har et mønster. Og hvis jeg skal klippe rundt her nå, så kan det være vanskelig at det her ligger ro, hvis jeg ikke gir noe tyngde oppå, sånn at mønstret og stoffet ligger helt i ro, og da er det mye enklere å klippe. Og da klipper jeg bare rundt, sånn som det er nå.